herregud. Å, herregud. Jeg angrer litt på det her nå, kjenner jeg. Hei sånn, folkens. Ja, jeg får jo stadig vekk nye følgere, noe jeg setter ekstremt stor pris på. Det er så hyggelig, og da tenker jeg sånn, hva er vel bedre da med å ta en runde sånn, get to know me? Ja. Og det tenkte jeg du skulle gjøre på den måten, at dere skulle få lov til å få komme og se litt i min kamerarull. Jeg skrev til dere på Instagram at dere skulle skrive ned en dato til meg fra oktober 2015 og til mars 2019. Fordi jeg har ganske mye inne på min kamerarull. Så det jeg kommer til å gjøre da, er å gå på kameragreia på Snapchat, og så kommer jeg til å bla ned til disse forskjellige datoene som dere har skrevet ned, og så får vi se hva som kommer opp, og så skal jeg fortelle hva som skjer rundt det bildet. So let's roll! Første datoen som kommer opp er fra min venninne Tiril, som skriver 6. august 2016. Oi, oi, oi. Jeg hadde ingenting på 6. august, men jeg har både 5. og 7. Jeg kan ta det bildet her. Det er av meg og min kusine Michelle. Her har jeg og ene eksen min akkurat gjort det slutt, og jeg trengte å komme meg videre og gjøre ting som var gøy. Så da kom Michelle og hennes daværende kjæreste til Oslo, og vi stakk til Halden og bodde der i kanskje en helg eller noe sånt, husker vi ikke. Og så var vi på Sverigetur, og vi bodde på en hytte da. Det var veldig, veldig hyggelig. 20. november 2016, det var da bursdagen min, så vi kan jo se hva jeg gjorde da. Det bildet her er litt dårlig, men det her var da på bursdagen min, og Emma Bråten, hun er jo sånn sydame, så hun fiksa meg 2 nye store putetrekk til mine store IKEA-putter. Og det var jo kjempehyggelig. 6. april 2016. Det her er litt gøy, for det her er fra en slags fotoshoot som jeg hadde sammen med noen til jenter. Da lanserte for første gang og eneste gang neglelakk i samarbeid med en bedrift. Og det var utrolig stort for meg når jeg fikk spørsmål om det, så det er gode minner. Jeg har fremdeles den neglelakken. Det var ikke fin farge. 6. april 2018. Dette er da et bilde av meg og Victor og en dude som jeg ikke husker navnet på. Dette er fra bursdagen, tror jeg, til Ole Johannes, som jeg ikke husker feil. Og det var en utrolig koselig kveld. Jeg ble møk drittings, men det var en veldig fin dag. 30. oktober 2017. Dette her er et bilde av meg og min venn Jonas. Vi hadde et oppdrag som vi skulle gjøre for noen høyskoler. Vi hadde det veldig gøy, og Jonas er en av mine favorittmennesker å jobbe med. Vi fant alltid på masse, masse sprell, og akkurat her så tror jeg vi skulle inn i en slags laboratorium hvor vi måtte være helt sterile og sånn da. Så da fikk vi hver vår sånn dress da, så det var hyggelig. 12. april 2017. Jeg hadde over 1000 venneforespørsler på Facebook, så folk kunne ikke legge meg til som venn lengre, og det var jo en milepæl for meg. Jeg synes jo det var kjempegøy. Så det ble jo selvfølgelig screenshotet, og ja, jeg skrøt litt av det da. Det synes jeg var veldig gøy. 3. juni 2018, bursdagen til Tonje, så hun ville vel se hva vi gjorde da. 3. juni var da jeg mottok dette bildet av vår kjære Weird Norwegian. Jeg vet ikke helt hva som var greia her. Her er også et uheldig videoklipp av bursdagen til Tonje, og det der er en sånn typisk greie jeg gjør hver gang jeg har fest hjemme. Det er da at jeg tar den her jævla høytaleren rundt halsen, og så står jeg på jævla dritten der og synger, og det er sånn. Yes, 3. juni 2016. Du er interessert i hva jeg gjør på bursdagen din, Tonje? Ja, det her er gøy. Tina skulle, jeg vet ikke helt hva det var for noe, om det var sightseeing eller noe. Jeg hadde ikke bodd i Oslo så veldig lenge. Jeg tror jeg hadde bodd der i en måned eller noe sånt, ja. Og Tina skulle vise meg litt rundt i Oslo og vise meg hvordan ting fungerte. T-baner, trikk og så videre. Og det endte opp med at vi tok feil T-bane, fordi at det er flere T-baner som heter Ringen.
Og ringen, det vil si at den går rundt sånn her, gjennom Oslo og opp og tilbake, og så går den andre veien eller et eller annet sånt. Men vi skulle et helt annet sted. Ja, jeg husker Tina ble kjempeoppgitt. Så det her er jo da en screenshot fra Tina sin Snapchat, hvor hun er, ja. Hun ble veldig flau da, fordi at hun skulle liksom være tour guide i Oslo, og hun fikk jo ikke til å vise fram noe som helst, fordi at vi kjørte jo bare feil hele tiden. Så det var jo veldig gøy. 24. juli 2018. Dette her er da en film av to av mine kompiser, Thomas og Jonas. Vi hadde vært på hytta til Thomas, for han har hytte, husker ikke hva det heter, Nakholmen eller sånn. Dritkoselig å være der om sommeren, og vi var der masse i fjor sommer. Og ja, de lekte Titanic da på vei, for vi måtte ta båten over til fastlandet, og de lekte Titanic, så det var jo veldig hyggelig det. September 2018. Det her er et bilde av Multiguru, meg og Arman, som står og venter på at vi skal ha sending klokka 3. Arman, han låste meg ute på den verandaen der, og det synes jeg var dritskummelt, og han kødde meg at han skulle kaste meg ut for, og han tog tak i genseren min og bare kødde meg at han skulle kaste meg ut for, så jeg husker at det var veldig dramatisk opplevelse. 20. februar 2019. Ja, det her er en av fine screenshots med FaceTime med Markus. Jeg og Markus, vi pleier av og til å FaceTime fra rommene til hverandre, fordi ikke vi orker å gå inn til hverandre. Eller jeg er vel den som ikke orker, og det er vel jeg som FaceTimer. Han gjør ikke det. Han kommer faktisk og banker på. Dette er også et veldig flatterende bilde av meg fra 20. februar. Her er jeg hangover as fuck og lager min absolutt favoritt livrett, som er most potetmos og most jøkaboller. 4. november 2018. Dette er da et kjempefint og flatterende bilde av meg og Isabel, og her er vi rundt på visning etter bursdagslokaler, fordi vi feirer bursdagen vår sammen. Og her så er vi på vei for å hente bilen til Isabel, tror jeg. Hun tror hun hadde parkert i garasjen på et eller annet hotell. Her står det Grand Café. Du var vel på Grand Hotel sikkert en gang. Jeg husker også at vi måtte sykt på do, begge to, akkurat her. Det var en do der, men det var låst, og det var sykt krise og sånn. Det var, ja, fy faen. Tenk at det her er 4. november. Det er liksom 6 dager før vi feirer bursdagen. Vi var så sent ute her. 29. april 2016. Dere er glad i gamle bilder, ja. Den tiden her var jeg i USA med folkehøyskolen min som jeg gikk på. Sledde bort de to andre, fordi jeg vet ikke om de har lyst til å være med. Men her er i hvert fall jeg og Ole Johannes. Ole Johannes hadde rødt hår på den tiden der. Den hårfargen min kunne jeg jo gjort noe med. Så. Her er også et bilde av meg og Skubidu. Dette er også et bilde fra 29. april 2016. Og vi hadde jo hotell i Hollywood. Så det var veldig kult at det var geotag med Hollywood. Det måtte jeg jo screenshot. 17. november 2017. Jeg husker ikke helt hva det her var for noe, men vi var i hvert fall en gjeng på 10 stykker som, jo, vi dro på byen. Her var jeg egentlig dårlig eller sånt nå, og jeg spydde på do flere ganger, og det var bare kaos. Men tidligere på dagen så var det veldig hyggelig, og så jul i Oslo tar helt av. Det er liksom lys, julelys fra med starten av november her, liksom. Og det er jo ikke, altså, det er hyggelig det, for all del. Her også er det et bilde fra samme dato. Det var Ole Johannes eller noe, jeg skulle møtes i byen, og så tok han et bilde av meg. Og sånn der gikk jeg kledd før i offentligheten. Ikke det at jeg går så mye bedre nå, men jeg føler at jeg har litt mer sånn stil nå da. Der så jeg jo ut som en slags uteligger, som ikke har penger til ordentlige klær. Veldig fin og fornøyd med det. 6. juni 2016. Dette er et bilde av meg og en NRK-reporter, obviously. Hun tok kontakt med meg en del ganger den sommeren for å spørre meg om jeg kunne være med på forskjellige sånne spalter på NRK, var det NRK P3? Jeg husker ikke, men jeg synes i hvert fall det var utrolig stas. Jeg turte jo bare å møte henne en gang, fordi angsten min er jo livredd for sånne her ting. Men akkurat den dagen her så klarte vennene mine å overtale meg, og det var faktisk ganske gøy, og hun, jeg har fremdeles nummer hennes på mobilen. Hun er en kjempehyggelig dame. Jeg håper hun hit me up igjen, fordi det var kjempegøy. 11. august 2017. Jeg vet at jeg kan vise dette bildet her, fordi denne frøkna her har jeg på Snap. Dette er et bilde med en av mine mest trofaste følgere, Synne. Hun er en kjempesøt jente. Den dagen her så var vi på Prebz & Dennis The Movie. Jeg fikk
en ekstra billett til kinoen, og ingen av vennene mine kunne dra, så derfor så tenkte jeg at jeg kunne lodde ut noen som en følger kunne være med da. Og da var det Synne, og Synne var såpass gammel at jeg kunne få med henne da. Og hun fikk lov å vandre i Oslo alene og sånn, sånn at det var en veldig hyggelig dag. Det bildet her også er ganske morsomt. Det er fra samme dagen, og det kom bort en jente fra Østerrike, som sa sånn her, "Are you famous or something?" Fordi hun hadde merket at det hadde kommet bort en del barn for å ta bildet da, den dagen her. Og Tina bare sånn, "Ja, she's a Norwegian YouTube star." Og jeg ble så flau, og bare, "Oh, can I take a picture?" Og jeg bare sånn, "Ja, sure." Så Tina tok jo bildet av det her da, og syntes det var hilarious. Så det var jo koselig, men det var også dritkleint, fordi for det første visste hun ikke hvem jeg var, så hun visste ikke hvem faen hun tok bildet med. Og for det andre så lo jo Tina, fordi jeg suger jo engelsk, så det var jo... Det var jo, ja. 9. oktober 2016. Å, herregud, så nydelig. Her er jeg ute med fosterfaren min og fosterbroren min på tur. Tor Olav er veldig glad i å dra meg med ut i skogen, fordi han vil jo at jeg skal bli litt mer sånn villmarksperson, virker det sånn. For han maser jo om tur i skogen og tur i fjellet og sånn hver gang jeg er på gård. Så, men det var veldig, veldig hyggelig, og jeg føler jo at det er jo ingen har vondt av litt norsk natur, så ja. 31. mars 2018. Å, herregud. Her er jeg på vei på byen sammen med Markus og Åknes. Ja, vi var veldig fulle, og vi fant en statue som vi hadde lyst til å danse på. Det var jo flaut. Jeg la ut dette her på My Story. Ja, jeg tror jeg slettet den så fort jeg våkna, for å si det sånn. Men det er litt sånn her vi fungerer når vi drikker alkohol. Det er å bli din fan. Den der må jeg nesten vise videre. Det er jo veldig gøy. 29. juli 2016. Å, herregud. Dette er første gangen jeg møter Agnete. Det tror jeg, nei det er andre gangen, men det er første gangen vi lager en video sammen. Se så liten Agnete er der i ansiktet. Jeg har ikke forandret meg så mye, jeg har blitt litt eldre, men herregud, Agnete ser som en helt annen person, what the fuck. Men jeg husker at det her var veldig hyggelig, vi begge digget hverandre, jeg digget alt for Agnete, jeg håper hun digget meg også. Og jeg husker ikke helt, men jeg tror de videoene ligger på YouTube enda. Hun var i hvert fall med på, hva faen var det for noe? Jo, hun styrte Tinder-profilen min, det var veldig gøy. 6. september 2016. Dette her er da meg som skal på gallakino. Jeg dro dit sammen med Camilla. Hun ble invitert dit. Camilla, for de som ikke vet det, er min gamle samboer. Og jeg hadde en ballkjole, og det var den der. Den er fin den, og det var veldig hyggelig. Det er første gangen jeg har vært på en sånn type kino. Det var veldig spesielt. Det var liksom rød løper, og alle hadde store, flotte, dyre kjoler. Ja, så vi tok taxi dit. Herregud. Men det var en veldig hyggelig kveld. Det var det absolutt. Men det var videoen dere. Jeg håper at dere likte den. Det var, ja, det gikk greit. Gjerne gi videoen en tommel opp, og husk å abonner på kanalen min. Skriv del 2 i kommentarfeltet om dere vil ha en del 2, så skal jeg prøve å finne litt mer snuskige bilder til neste gang. Enn så lenge, på gjensyn, vi snakkes. Ha det!